eddik, eddik og vann, eddik, vann og salt. Saltsyre ren, skal lage til litt på tynn av saltsyre. Saltsyre pluss vann, og så står det saltsyre pluss vann pluss salt. Og i alle de rørene skal det jo i tillegg opp i grønnsåp. Her er siste oppdatering i dag på grønnsåpforsøk. Det er gått 4 timer siden starten. Og vi skal se hva som har skjedd. I røret med ren eddik er det nå et gult lag på toppen. Jeg ser ingenting annet enn vannfasen under det. I røret med eddik og vann er det fortsatt en gul flekk, en hvit flekk her nede. Og en klar gul flekk på toppen.
en vannplass der fasen virker ensart. Så rører jeg med eddik, vann og salt. Der er det fortsatt en sånn hvit flekk på bunnen, som jeg antar kan være salt som ikke har løst seg opp. Og det er da et gult lag på toppen, og noen flekker av hvitt inn i vannfasen. Så er det røret med ren saltsyre. Veldig rødt lag rett under det gule laget på toppen, og et tynt lag med rødt på toppen av det gule laget. Det blir der syre eller vannfasen lysere mot bunn. Nesten helt gjennomsiktig. Saltsyre pluss vann. Ligner på saltsyre nå. Det er et hvitt lag her på toppen. Men ellers har det hvite laget forsvunnet. Ser ut som det sitter igjen bare fordi det ikke har fått lov å blande seg med de andre. Rører med saltsyre og salt, så ser man at det er et saltlag på bunnen. Og at det er et gult lag på toppen. Og det er ikke noe hvitt lag lenger noen steds i røret. Så ser du også her at fargen er nesten borte, og at all fargen i lakmusen har lagt seg under laget på toppen. Det er kanskje en reaksjon som lakmus har med det gule stoffet der. Det var dagens oppdatering på siste oppdatering på grønnsåpeforsøket.